with typical people, but we also do some work with people from. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic. Men at alle starter jo litt lenger frem, og så avslutter de kanskje tidligere da, de som springer ytterst. Nei, de må avslutte sammen. Det er derfor de starter lenger frem. Ja, skjønner jeg, ja. Det var det jeg mente. Nå er vi på Bislett stadion, og jeg skal springe litt intervaller. Jeg prøver å få inn litt runder med intervaller innimellom. Så jeg springer i kontrollert tempo en runde, en halv runde med full spurt, før jeg går en halv runde. Ganger 5. Så bare sette i gang. Så nå skal jeg først varme litt opp. Jeg gjør noen forskjellige drills som jeg lærte en gang jeg var på løpetrening. Og så der. En mile. Det er 4 runder. Skal jeg heie på det? Nei, jeg bare tenker. Ok. Vi så en video i går om at crossfittere hadde testet 1 mile run. Så han skal nå teste og se hvor mye bedre form han er enn dem. Magisk. Takk for økta. Skal gå for den turen da. Hei, er du på besøk? Er du på Oslo-ferie? Hæ? Snippa. Nei. Siden sist jeg tok på kamera så har jeg tatt ferie. Jeg har bare trent en del på CrossFit Gamlebyen. Jogget litt ute i skogen faktisk. For jeg er hundebarnevakt for hunden vår Nordfra, så jeg lånte henne bare noen dager før jeg skal fly hjem. Og så tenkte jeg bare at jeg kunne snakke litt om hvordan jeg trener nå for tida, fordi det har endret seg egentlig ganske mye fra hvordan jeg trente før. For jeg har jo, siden jeg startet å trene, vært veldig motivert til å trene styrke, og synes at det er den gøyeste måten å trene på, fordi at jeg elsker å føle meg sterk, og kjenne liksom på hvordan det kan gi meg masse igjen i hverdagen da. Men så har jeg mistet litt den motivasjonen, fordi at jeg er litt sånn person som ikke, altså når jeg når mitt mål, som lenge har vært for eksempel å løfte så mange kilo i markløft og knebøy og sånn, så setter jeg meg liksom ikke nye mål. Jeg bare, ja, så lenge jeg har den, så er jeg på en måte fornøyd. Og det gjør jo at jeg hele tiden vedlikeholdstrener, og det er jo fordi at jeg egentlig bare trener for å ha det bra, og at jeg skal kunne fungere bra i hverdagen. Og ja. Men i lengden så kjenner jeg at jeg av og til trenger litt sånne nye kicks til å gjøre litt nye ting, eller sånn. Etter nyttår så får jeg sånn, nå skal jeg bli badass, nå skal jeg begynne å springe, nå skal jeg delta på løp, nå skal jeg gjøre masse greier. Og i år så var målet mitt egentlig å delta litt mer i løp, og være med på
OCR-løp og mange ting som jeg ofte har sagt nei til tidligere, fordi jeg synes ikke det er så gøy, men så tenker jeg at det er noe jeg kanskje kunne utfordre meg litt til å være med på i år da. Og så kom jo denne situasjonen som gjør at alt har blitt avlyst, men så har jeg på en måte prøvd så godt det går å fortsette på den streamen der på den flyten der at jeg har lyst til å løpe mer og trene mer allsidig og være mer generelt gjennomgående atletisk til å kunne gjøre mange forskjellige ting. Og sånn, altså vanlige push-ups og pull-ups og gjøre sånne kroppsvektsting. Jeg har gjort det så lite at jeg har på en måte ikke funnet noen motivasjon til å gjøre det heller, fordi at jeg ser på meg selv som dårlig i det. Altså, jeg trener det jeg synes er gøy, og det har vært veldig lite av sånne ting. Og så har jeg begynt på... Jeg har egentlig vært medlem av en CrossFit-boks lenge, men jeg hadde hatt en helt ny giv til å være med på å bygge meg opp sterkere og teste ting jeg egentlig ikke har hatt noe lyst til å prøve før nå på den nye boksen da. Og det kjenner jeg at jeg har litt motivasjon nå til å jobbe litt mer med å klare forskjellige skills jeg aldri har klart før, og jobbe meg opp til å virkelig bygge bedre overkroppsstyrke til å klare pull-ups og kipping og toast to bar og muscle-up en eller annen gang i fremtiden. Så nå er jeg skikkelig motivert til å liksom prøve å klare alle de her tingene som jeg vanligvis aldri har brydd meg om. Jeg har bare vært sånn, jeg er ikke en sånn som øver på de her tingene på egen hånd, for at jeg har ikke noe mål med det, og derfor blir jeg aldri bedre heller. Men nå kjenner jeg at nå skal jeg jobbe meg med å bli bedre i noen ting. Jeg skal fanke meg for så at å klare det. Så nå ser jeg på masse sånn tips for hvordan man skal klare... hvordan man skal jobbe seg mot muscle-up for eksempel. Alexander Elebro har lagt ut en sånn kursgreier på Instagram. Og det har liksom blitt sånn at jeg i hvert fall 2 ganger i uka øver på de tingene som de har delt der. Og når man på en måte... Jeg synes vanligvis ikke det er noe gøy å øve på... Er jeg i fokus egentlig? Jeg synes vanligvis ikke det er noe gøy å øve på ting jeg er dårlig på, men nå kjenner jeg at det er jo kun jeg som kan jobbe meg selv til å bli bedre i de her tingene. Det er ingen som gjør det for meg. Så på et eller annet tidspunkt så må jeg jo komme meg ut av denne komfortsonen som jeg sier hvert eneste år at jeg skal. Så nå er jeg motivert. Men poenget mitt med alt det her var egentlig at selv om alle løpene er avlyst, så har jeg likevel holdt oppe en sånn god flyt med at jeg vil trene mer kondisjon. Alle de fæle øktene på crossfiten som jeg vanligvis bare, nei, det gidder jeg ikke være med på. De har jeg på en måte kastet meg nødt til å bli med på. Og jeg kjenner at jeg synes det er gøyere. Det er jo aldri gøy å være nede i kjelleren, men jeg kjenner liksom på at jeg bygger meg selv sterkere mentalt av å være med på det. Og jeg kjenner at jeg er på en skikkelig god flyt nå, hvor jeg bare gleder meg til hver økt. Og i går kjente jeg 2 ganger bare for at jeg har ferie mest, men også for at jeg kjente at det var noe jeg hadde lyst til å bruke tida mi på, fordi at jeg likevel har tid da. Poenget var at jeg trener masse mer med høy intensitet, som også utfordrer styrken da på crossfiten, og så er jeg veldig motivert til å jobbe meg opp til å bli raskere, og jeg har på en måte satt meg noen mål, altså prøve å få inn mer form for trening som utfordrer de tingene jeg ikke liker, og utfordrer de tingene som jeg vil bli bedre på, og det kan jeg jo kun bli av å faktisk gjøre de tingene som jeg ikke synes er så gøy. Så jeg gjør masse mer av kondisjonstrening og høyintensitetstrening, fordi at jeg egentlig bare har syntes at det er gøy med styrketrening før. Ja, som regel etter en økt på, sånn som denne økta på løpebanen, eller så var det skikkelig digg sånn litt etterpå, men jeg kjente at hvor jævlig det her er mens det pågår, fordi at det føles liksom tungt i steget, og det blir... Så jeg har så lyst til å kjenne at... Egentlig så er det kjæresten min som motiverte meg til det her, fordi at han er så motivert i sin løping og den form for trening da. Eller det virker så deilig å føles sånn som han føler seg helt rå. Og så kjenner jeg bare at jeg vil at trening skal være en lysbetont ting, og for meg så er aldri løping og høykondisjons- eller høyintensitetstrening en ting jeg på en måte gleder meg til. Og det er fordi at jeg ikke føler på at jeg er selvsikker i den arenaen da. Så ja,
Jeg vet ikke om noe av det her ga mening. Nå har jeg pratet i 10 minutter, så kanskje dere har noen bra tips til løpeøkter man burde gjøre, om det er intervaller på mølla, eller... Altså, jeg har delt en økt på Instagram over sikkert 4 år, hvor jeg la merke til det, for jeg skulle lage sånn høydepunkt med løpeøkter, for at jeg tenkte, det er mange som har spurt om det nå i ferietida og sånn. Og så gikk jeg inn på stories, og så ser jeg at jeg har delt den samme økta 15 ganger på story, og det er for at det er kun den økta jeg gjør. Og så tenker jeg, den her må jeg dele. Ja, den har jeg i hvert fall delt så mange ganger. Men det er typ den eneste økta jeg gjør, for at jeg synes den er så digg og gøy. Men jeg har kanskje godt av å jobbe på litt andre måter da. Så kanskje dere deler med meg deres favoritt, enten høyintensitetsøkt på, som er litt sånn sirkeltrening, eller om det er en type crossfit-økt, og deres favorittmåte å trene kondisjon på generelt, om det er løping eller ja, what not. Gjerne del med meg, så at jeg kan jobbe meg bedre, så skal jeg fortsette å dele ting jeg gjør på Instagram, sånn at dere kan følge med på det og gjøre det samme som meg hvis dere har lyst til det. Nå skal jeg dra og møte Amalie på jobbsprek, for dette her er siste økta mi i Oslo før jeg reiser hjem på sommerferie. Og hjemme i nord så skal jeg bare gå på fjellet og springe ute, og det kan hende jeg kjøper drop-in eller noe sånt på et gym en gang iblant, men jeg tenker i hvert fall at siste økta her kan være litt sånn styrketrening. Og ja. Når jeg kommer nord så skal jeg ha full digital detox, at jeg bare sletter appene som jeg ikke vil bruke tid og energi på når jeg er på ferie, og bare slappe av helt og leve litt mer i nuet, og det å bruke all energien min på det som skjer rundt meg, i stedet for å tenke at man skal følge med på hva andre gjør, eller oppdatere Instagram med stories, eller ja. Jeg synes jo det er veldig gøy, men jeg kjenner jo at av og til så trenger man bare å fokusere på det som skjer, og gjøre kun det. Men jeg har med meg kamera, så tenker jeg at det kan være en litt hyggelig vlogg å følge med på etter hvert, men jeg må bare se om jeg får det til, og ja. Jeg tenker bare at jeg avslutter den her nå, og så skal jeg ta dere masse mer med på treningene mine fremover. Dere kan godt kommentere under her hva dere vil se mer av, om det er noe dere vil jeg skal prate om. Det er jo litt gøy å vite hva dere synes er gøy å se på andre kanaler. Kanskje dere også kan kommentere under hvem deres favoritter på YouTube er, som dere tenker at jeg kan lære av, og sånn. Ok, deal. Lik denne videoen om dere liker den, og subscribe på kanalen min, så blir jeg veldig glad. Ha det!